Da skal vi se på oppgave 333, side 81. Der har vi en skiløper med masse 75 kilo som øker farta fra 2 meter per sekund til 8 meter per sekund i løpet av 3 sekunder. Første spørsmål, hvor stor er akselerasjonen? Akselerasjon, det har vi en formel på, det er V, det er endringa i farta, altså V minus V0, delt på tida. Så den endelige farta, det er 8 meter per sekund. Startfarta er 2 meter per sekund. Og den tida det tar å øke farta fra 2 til 8 meter per sekund, er 3 sekunder. Da har vi 8 minus 2, det er 6, delt på 3, det er 2. Så 2 meter per sekund i andre, som er S-enheten for akselerasjon. Det var også B. Hvor stor er summen av kreftene som virker på skiløperen? Ja, dette er altså en oppgave om Newtons andre lov. Vi har sagt at summen, Newtons andre lov sier at summen av kreftene, det er masse ganger akselerasjon. Så hvis vi tar skalarverdiene av dette, så har vi altså skalarverdien av summen av kreftene. Det er m ganger skalarverdien av akselerasjon. Skalarverdien av akselerasjon, det er det vi har regna, det er altså størrelsen. Hvor stor er akselerasjonen? Det er altså 2 meter per sekund i andre. Så vi har en masse som er 75 kilo, og ganger en akselerasjon på 2 meter per sekund i andre. Når vi ganger kilo meter per sekund i andre, så får vi en kraft, ikke sant? Den formelen her oppe forteller oss at vi regner på en kraft. En sum av krefter, det er en kraft. Og S-enheten, vi har kilogram i S-enheten for masse, meter per sekund i andre, S-enheten for akselerasjon. Så dermed så får vi S-enheten for kraft i svaret. 2 ganger 75 er 150, og S-enheten for kraft er newton. Så da har vi sagt at summen av kreftene, den er 150 newton. Og vi vet ikke da har vi bare sagt hvor stor den er, vi har ikke sagt i hvilken retning. Men det Newtons andre lov også sier, det er at den vil være i samme retning som akselerasjonen. Sånn at hvis vi ser skiløperen fra sida her, og så akselererer han i denne retningen, så vil summen av kreftene på han være i samme retning. Jeg tegner den bare over her. Summen av kreftene. Så det betyr at det kan være flere krefter i sving, men hvis jeg tar summen av alt det der, så blir det som om det bare er én kraft i retning av akselerasjonen, som er 150 newton. Da har vi tatt et eksempel med Newtons andre lov, hvor det som var ukjent, var summen av kreftene. Nå skal vi ta et eksempel hvor det som er ukjent, er akselerasjonen. Vi har en kloss som har en masse 3 kilo. Så da har den en viss vekt, og den blir dratt på et friksjonsfritt underlag. Så den blir dratt med en kraft på 6 newton. Vi har altså T. Skalarverdien kan jeg skrive som bare bokstaven. Den er 6. 0,0 newton. Så har vi en masse som er 3 kilo. Det betyr at vekta, G, det blir M ganger gravitasjonsakselerasjon, altså 3,0 ganger 9,8. 3,0 det er kilo, 9,8 meter per sekund i andre. Vi regner en vekt, det blir et svar i newton. Og 3,0 ganger 9,8, det blir 29,4.
Så da skriver jeg bare 29 newton. Og så lurer vi på hvor stor akselerasjon klossen får. Klossen ligger forresten på et gulv, så det er også en normalkraft. Og normalkrafta veier opp for gravitasjonskrafta, så N den er like stor som gravitasjonskrafta. Den er altså 29 newton. Så de to kreftene, når jeg tar summen av kreftene, G pluss N pluss T, ikke sant? Det er summen av kreftene. Det bruker jeg bruker symbolet sigma, som er S-bokstaven på gresk. Sigma F er lik G pluss N pluss T. Og G pluss N, de er like stor, men i motsatt retning, så de forsvinner. De to forsvinner. Vi har bare T igjen. Summen av kreftene, det er dragkrafta, eller ja, dragkrafta T. Og da sier Newtons andre lov at summen av kreftene er lik M ganger akselerasjon. Det betyr i vårt tilfelle at T er lik M ganger akselerasjon. Da vet vi at T og A er i samme retning, og i tillegg så er størrelsen på T, så lengden på vektoren kan vi si, det, hvor stor dragkraften er M ganger størrelsen på akselerasjonen. Det er en ligning, det som er ukjent er A, så da skriver vi det, vi deler begge sidene på M, da får vi A er lik T delt på M. Dragkraften er 6 newton, og massen er 3 kilo. Så 6 newton delt på 3 kilo. Da får vi 2,0, og det her er en akselerasjon, vi har brukt S-enheten. S-enheten for akselerasjon er meter per sekund i andre. Det betyr altså at newton per kilo er det samme som meter per sekund i andre, og det er for at newton er en sånn samleenhet som består av både kilogram, meter og sekunder. Da ser vi også at det var unødvendig å regne ut vekta. Det hadde vært nok å bare si at vekta og normalkrafta veier opp for hverandre. Da tar vi et siste eksempel, denne gangen hvor det er massen som er ukjent. Friksjon, skriver feil her, friksjon, sånn. Så en kloss blir dratt på et friksjonsfritt underlag, en kloss og et underlag, med en kraft som er 8 newton, T er like altså 8 newton. Den får en akselerasjon som er 2 meter per sekund i andre. Hvor stor masse har klossen? Vi kan tegne de kreftene som vi gjorde i sted. Vi har gravitasjonskrafta og normalkrafta. De to er like stor og i motsatt retning, så når vi tar summen av kreftene, vi bruker Newtons andre lov, summen av kreftene, Newtons andre lov sier summen av kreftene er lik masse ganger akselerasjon, og summen av kreftene, på grunn av at T og N er i motsatt retning og like lange, så blir summen av de to null, og dermed så er summen av kreftene bare T. T er det samme som summen av kreftene. Den er altså M ganger A. Det betyr at T og A er i samme retning, som jeg sa i sted, og det betyr også at de har at skalarverdien av T er like mye som M ganger skalarverdien av A. Her er igjen en ligning med M som er ukjent. Vi deler på A på begge sidene. Vi får M er lik T delt på A. T det var 8 newton. Og A det var 2 meter per sekund i andre. Ja. Så da får vi 4. Og masse, vi har brukt S-enheter for krafta og akselerasjon, så da får vi S-enheten for masse som er kilogram, 4 kilogram.